tror det mestparten var med da. Men nå skal så da starter vi med oppgave til I dag. To ting som logikken min, og det knyttet til egenkapital og utbytte. Og vi ser jo at vi går ganske rett på eksamensoppgave. Dette her andre forelesning, allerede så starter vi med en eksamensoppgave gitt nå I vår. Og sånn, det nok fordi at det var ingen som vant. Men det kom jo nye regler for et år siden, knyttet til dette med utbytteberegning og utbytte. Og det var nok det at man ønsket å prøve. Den oppgaven var relativt moderat besvart. Det var mange som mistet egentlig lettjente poeng her. Så det å få med seg poeng på alle ting, også med lette spørsmål da, ikke bare vanskelig. For det var egentlig ikke så vanskelig en del av oppgaven. Men det betinget at man kjente det vi gjennomgikk sist, og da spesielt den paragraf 8.1 I aksjelova. Har dere fått revisors håndbok allerede? Ja, har dere bestilt å vise foreninga? Det bra. Ja, fikk du bra. Og fikk delt fakta, så ble det ganske rimelig da, for å si det sånn. Ja. Ja, det bra. Kjempegøy. Det sånne ting setter jeg pris på, for at, liksom, at dere aktive bruker dem, det kjempebra. Det en, som viktig her. Og løsningen her ligger allerede ettermiddag. Den ligger I fronten under midtimeoppgaven. Der ligger både oppgave og løsning. Og dere fikk jo på papir I sist da. Og det var som da en vestlæs, og så stod det balanse, knyttet til balanse, totalet 27,5, bokført verdi, FOU, 5, 1,5, kapital på 5 millioner, og opptjent 1,5, forberedingsforskjeller. Hvem var ikke hvem kommer vi innom senere når det gjelder innholdet av men det ikke fri egenkapital. Det bunnet I egenkapital som vi ikke har lov til å bruke til utbytte. Og det for urealiserte gevinster, som det heter. FFG. Det bunnet I egenkapital som du ikke har lov til å bruke til utbytte. Forledningsforskjell oppsetning forpliktelser utgjør 2 millioner langs gjeld, sånn og sånn og kortsiktig gjeld 6 millioner her det mye unødvendige opplysninger du kan når du forutsetter selskapet god egenkapital likviditet uansett hvor stort utbytte som deles ut styr utbytte og hvordan egenkapital gjeld skal presenteres dersom dette gjennomføres Her det litt sånn, egentlig, det sjelden at man har lure opplysninger I oppgave, men her det egentlig, fordi at de første opplysningene her trenger du egentlig ikke helt tatt. For det en gang, da summer jeg en del av forberegnet en sånn 10%-regel, men de trenger du ikke lenger. Så det hadde ikke vært nødvendig å ta det med. Men hvor sist kan jeg det en enkel måte å gjøre det på. Ja. Enkleste veien å gjøre det på. Fordi. Hvis jeg sier seg, eller I forlaget, så sa jeg at hvis du så har du en metode som litt komplisert. Enkleste måten akkurat som du til. Vann en kapital pluss overkurs. 5 millioner. Ferdig. Ja. Gitt den stendelsen. Som har gjennom det, og det jo det som lovens ord, av den du bygger opp gjennom, ja, kjøpte på, men snart holder hvordan
kan jo si at det som en andre annen kapital det relativt lovens ord da også ikke tatt med andre da men I sensuren så la lik vekt på dem to altså det viktigste at du kommer fram til, til svaret her ja, balansen jo det som skjer at annen kapital bytter på T og bytter på med utbytte her nede. De to går bort, og så erstattes med utbytte her nede. Det står slik at det viktig at man svarer på målet og setter opp det her. Det det trekk da. Det jo bare sånn tall og stabling, egentlig. Sant? Men det er jo at hvis jo mer du tar av, av en kapital reduserer du den, og så erstatter du den med kortsiktig gjeld, utbytte. Når må utbytte betalt? Hvis du først har avsatt utbytte, hva er fristen for å avsette utbytte? 6 måneder etter hva? Helt korrekt. 6 måneder etter generalforsamling. Det vil si at nå er utbyttereglene når det gjelder tid og sånn, som litt komplisert, ikke komplisert, men litt sånn ja, litt, litt kanskje ikke unødvendig, men det var skal utbetales innen 6 måneder. Og så heter det sånn at vi var inne på den paragraf 81 da jeg kunne tatt opp den paragrafen. Ja, dere kan i revisasjonen på. Det står ting som begrenser du må trekke fra må du trekke fra sånne ting som egne aksjer. Det ikke aktuelt her da. Altså nå her det paragraf 8.1 første ledd I aksjeloven. Og der regner maksimal utbytte må du trekke fra egne aksjer. Kan selskapet ha egne aksjer da? Ja, de har lov til det. Det skal vi komme tilbake til. De kan ha aksjer I seg selv. Men det aktuelt her. Trekke fra også lov til ledende ansatte og aksjonærer. Har fått et langsiktig lån fra selskapet 1,5 millioner, men han vil bruke på 0,8 vil han bruke til å nedbetale lånet. Det fra at lånet utbyttet, det det han står igjen med etter partene gjennom. Så han trekker fra 0,7, altså 1,5 minus 0,8, for det som han vil stå igjen at han har brukt utbyttet til å nedbetale med. Det billigere. For da var det, hvis du skulle kunne se bort fra, fra lån til aksjonær, så måtte utbytte være over lånet. Men glem det, det var gamle regelen. Er du ikke med på det? Så vi må ta 0,8 er lik 0,7. Og hva er det? Som skal til og det tilbudet 1 million fra Oline. Han ikke ligger fide å kjøpe aksjer, så styret har gitt henne et lån til å gjøre opp for aksjekjøpet. Og det selv om det etterpå, etter årsskiftet, så gjelder det her, ja. Akkurat, altså, vi kan egentlig bare ikke ta 4,5 million minus 1 og så får du 2,8 og så spørsmål C I 2014 så opplever selskapet et vesentlig fall for deres produkt de har nærmest selskapet for likviditetskrise tar ut lønna til de ansatte for å veta årsregnskapet herunder utbytte. I starten av mars så har vi en likviditetsproblem. Så styrer om det riktig å ta hensyn til nye opplysningene ved vurdering av maks utbytte, vis til relevante bestemmelser. Det sentrale
en sån kaffen och fyller. Och det är nytt i regel för ett och halvt, nej, ett år sedan. Och det som är ny, det nya där. At utdeling og utbytte skal ikke bare ta hensyn til egenkapitalen, men likviditeten. Hvis vi skal se på spesifikt nevnt likviditet, det skal være enig med, altså du skal hensyn ta både egenkapital og likviditet, og dette skaper en likviditetssituasjon som gjør at de ikke har likviditet til å betale utbytte. Det kan ikke kan betale lønnet til ansatte, så kan de heller ikke betale utbytte. Så det paragrafen, den, og spesielt da det ordet likviditet i paragrafen, begrensninger for utbytte. 8.1. Pålegger styret å foreta en vurdering av forsvarlig innkapital og likviditet. Begge to paragrafer var nevnt i forelesningsnotatet, og jeg tror jeg også hadde uthevet dette med likviditet da. Styret må ta samt opplysninger. Likviditet betyr enden til å gjøre opp sin forpliktelse etter hvert som de forfatter. Og med en likviditetskrise, så er det klart at de kan ikke avsette utbytte. Til nå har vært innmari sånn teknisk eller direkte relatert paragraf 81, utbytteparagrafen. Og så kommer det til slutt et spørsmål her, knytt som et generell regnskapsspørsmål. Da spørs det, og det i hvert fall debit og kredit og det er i samme gang, det er det som er nytt i det kurset her i forhold til tidligere regnskapskurs, det er at dere skal lære litt hva er effekten når du finner et eller annet regnskap. Skal ikke bare, men liksom, hva blir effekten av en korreksjon? Revisor for eksempel da fin. Og her men kvotering av regnskapet. Den ene er litt sånn dårlig tekst på her da, men det er en kundefordring på 1 million som anses tapt. Den oppstod ved et samarbeid, men basert på at kreditvurderingen var for dårlig, er fordringen verdiløs. Det er dramatisk. Rekzone. Takk for å ta det her. Hent den oppgitt. Om det 27, eller jeg tror han brukte 27%. Kanskje oppgitt helt til min vei. Nei. Nei. Løsningen tror jeg sier 27%. Men nok så kan altså hvilken effekt opplysningene også har på annen egenkapital, og da skal du være også egentlig beregne det i sånn du kan ta hver tre først. Det her har altså egentlig så er spørsmålet innmari kort da, i forhold til hvordan det gjøres regnskapsmessig, og hvis dere klarer en sånn beskriving eller avsetning, ikke en avskrivning, kan komme tilbake til det. Men det som nullvert på egenkapital. Nok så klart beløpet med en gang. Før skal man går ned med eventuelt 710 27%, men det er ikke, ja. Nei, men altså, det hvis du klarer å her og går inn investeringene, for eksempel. Det er effekter. Det kan, hvis det en nå skal vi komme til sensveiledningen da. Plassverden medfører at kosten tap på fordringer øker med 1 million. Det gjør at driftsresultatet reduseres med 1 million. Og hvis du har skatt 280, da, så får du at årsresultatet går ned med 280.000, med 720.000. Du ser balansen at annen kapital går ned med 720.000. Og da
Og tilsvarende så vil jo da USAs skatt gå øke med 280.000, og så vil kundefordringen gå ned med 1 million. At annen nivå går ned med 720, og det gjør at ja. Og hvis du altså, her kanskje ikke, men det er innmari greit den metoden min på diskgang, som du kanskje husker, for det er innmari vist, og i det her tilfellet kan du få bruke det, for det som jeg gjør for to kolonner, en for resultat, en for balanse, regnskap. Sum resultatkonto er 0, og for det er ferdig, og det er ferdig gjort. Det er fordringer som du, eller kundefordringene dine, overgjør du 1 million. Hansen, så må jeg også gjøre kundefordringene. Nå har jeg igjen ikke en DB som er like på. Går i null. Det er å ta hever ta av egentlig, så er det ikke sikkert du skriver ned kundefordringene dine her. Du skriver den egentlig ned av for å ta på kundefordringene. Det var egentlig den balanseposten du bruker. Avsetning, ta på kundefordringene. Selve posteringen, ferdig, egentlig. Jeg kan trøste dere med det, at hvis dere har tatt den posteringen der i et regnet i et årsoppgjørsplan, så hadde hele greia endret seg, slik at det ble i samfunn med loven med en gang. Altså, trenger du bare å postere den der og korrigere skatt og annen kapital med en gang, automatisk. Men så og postere det også, for at komplisert her. Men skjønner dette her, det er følgende. At ok, gjort sånn at null. Vi må vente null, og det er å avsette skatt med 280.000, og det utsatt skatt med 280.000, skattefordel egentlig, og endring ut av skatten. Og så annen er går debiteres med 720, og i så blir annen EK 720 her. Egentlig et greit eksempel på å illustrere måten de tenker på her. Det skal ubalanse som vi får med balanser hjelpe til skatte kapta, og spørsmålet annen kapta for den debit av kreditposten annen kapta. Så tenker at du skal ubalanse som å balansere. Et årsprogram vil gjøre dette automatisk. Beregne en ny skatt, ny annen kapital. Men hovedboka posteres. Altså den skatte, den reduskatten, er den utsatt skatt eller betalbar skatt? Jeg har svart på spørsmålet, og grunnen til det, grunnen til at det er utsatt skatt, hva er det? Du får ikke fradrag for den, altså tapet på fordringen her, skattemessig, før den blir avskrevet. Og da hvis periode skal konstatert tapet, for eksempel ved konkurs, kanskje vi at etter to ganger puring vi skal komme til, kanskje litt bort i skatteretten,
at, og hvis du har purret to ganger i løpet av 6 måneder og sånn, og ikke betalt, så kan du avskrive den også skattemessig. Mens regnskapsmessig så skal du ta tapt når du på en måte konstaterer, ikke konstaterer, men altså innser at det er tapt. Du kan godt si konstatert tapt, realisert tapt. Du må vente til da med å ta kundefordringen, med å ta det skattemessige tapet. Dette henger jo ihop med det vi skal inn på nå etterpå, nemlig skatt. Okay. Så 2013 satt begge fastinstallasjon for 50.000. Ved utløpet om 10 år vil dette bli gårdeierens uten at leietaker får noen kompensasjon. Så utgifter, men revisor mener at en annen behandling må være riktig. Som er oransje. Og da er bokført fra før. Parentes. Liksom det går inn og gjør våre korreksjoner. Slik at det skal ikke vi ta hensyn til liksom i korreksjonene våre, for det er gjort fra før. Og de har kostnadsført. Kan si tekniske installasjoner, altså 250. Når de har noe går. Reklassifisering her. Gedigen tabbe, glimrende. Jeg har gjort en kjempefe... Det er god... ...ting. Hva er fe... Ja, helt korrekt, helt korrekt. Sant? For det står kostnadsført her. Kostnadsført. Og kostnadsføring, det ligger ikke i balansen, altså. Kostnadsføring, det ligger i resultatregnskapet. Sånn, så det her er gjort her borte. Metoden. Sett i parentes her. For det er gjort fra før. Men så lot jeg den stå igjen der. Jeg lot den stå igjen. Det er å reklassifisere den tekniske relasjonen fra den er kostnadsført til å balanseføren. Vi er i sin interaksjon til å kostnadsføren og til å legge den i balansen i stedet. Hvor mye kostnadsført nå? Null, sant? For nå er jeg annullert det. Men 10 år. Ok, hva gjør vi da? Jo, da må jeg ha en avskrivningsrubrikk. Det blir da 2 over 10 år, 25. Og vi nedskriver her med 25, og vi har jo brukt 1 år. Og står på avskrivning. Og så kommer spørsmålet. Ja, nå er det i par. Er summen av resultatet av noen etter mine korreksjoner, er den null? Nei. Inntektsført 25. Vi har nettopp inntektsført 25. Ja, så står det en annen ting her, det er morsomt. Det her er forutsett lik skattemessig regnskapsmessig periodisering. Det her borte, oransje, så er jo på en måte til noe som forbedrer driftsresultatet med 225. Og så må vi beregne skatt av det. Hvor mye skatt av 225? Så, altså kreditert 250, debitert, da var kredit på inntekt, sant? Og debit på kostnad. Vi har kreditert med 225, vi har forbedret med 225,
som må beregne skatt av det. Kan noen beregne 28% av 225? 28, 28 og 7, vet ikke jeg? 63. Helt korrekt. Skattemessig og skattemessig behandling er lik, så blir effekten her betalbar skatt, og samme her betalbar skatt. Enig? Altså for, skattemessig og regnskapsmessig gis det fradrag for de 25 i avskrivning. Skattekostnad, resultatet øker med 225, resultat for skatt, skatt med 63. Resultat for skatt øker med 225. Glemme debit og kredit, kan si at det går opp med 225. Skattekostnaden opp med 63. Og opp. Går da ok opp med 288. Sant? Og det vil si at for at det her nå, så må vi øke med 288 her og 288 her. Nå går det full. Altså, for å illustrere litt av det vi holdt på med sist gang. Dette med debit og kredit og måten å postere på. Og det er en oppgave ganske godt eksempel på. Og også denne oppgaven du skal ha i midttimen i dag, skatteoppgaven, så er det litt tilsvarende. At du får også å håndtere noen små korreksjoner. Og jeg kompliserer litt mer knapp, eller litt annen måte. Den, ser du denne veien? Den er verbal 27%, tror jeg. Ja, spiller ingen rolle. Ja, jeg bruker 27%. Det står vel faktisk ikke oppi skatten, gjør det? Skatteprosenten? Men jeg bruker 27%. Akkurat det vi snakket om. Det er årsresultat. Og en kan 720 eller 30. Men det vi har gjort, vi må reklassifisere. Resultat. Jeg tenkte akkurat de har sikkert brukt den hele året, tenkte jeg akkurat når jeg skrev det, men jeg har gjort en liten feil her, for det står at jeg har kjøpt i midt, eller fortsatt at jeg har kjøpt i midten av året. En investeringstidspunktet på 10 år igjen av leieperioden per 1,30 er dermed 9,5 år igjen. Ja, skjønte dere, hvis vi bruker 12,5 i avskrivning i stedet for 25, men prinsippet er jo det samme, så jeg retter ikke på det. Jeg tror ikke jeg har trukket så mye på det egentlig, men for det er rett metode, ser jeg sånn. Ja, og så blir annen kapital redusert med ca. 556. Det er ca. samme som vi får da. Så. Hvis vi har litt forskjellig avskrivning, at annen egentlig skulle ha gjort bare for halvåret. Nok en gang så lærer dere av mine feil. 25.000. Nei, men det, vi har jo akkurat begynt med kurset, så det, men dere ser jo, men det er jo ikke algebra, eller det er ikke gresk det her, for å si det sånn. Det er fullt mulig å få med seg litt, og dere, her ser dere hvordan det her er bygget opp. Og jeg tror også i skatteoppgaven i midten av i dag, så er det også lagt med to moment, men da
posteringen som retter feilene. Da skal dere vise posteringen. Er dere med på den? Da skal dere vise posteringen, det er bekrevet. Og da er det en fordel å sette to sånne kolonner. Da ligger den i frontet, som sagt. Og da tenkte jeg at vi skulle gå over til skatter, der vi slapp sist. Vi kom egentlig ganske langt. Og så tre sammenhenger. Det første ja, det var noen som skatteoppgaven tidligere i komiteen. Det er han anklaget med meg. Oppgaven skatt, altså for en gang så var en ukjent, en annen gang så var en ukjent, så var det liksom sånn snudde regler som det er sammenhengen. Ligger rundt den 280.000. Men så eller andre ting at at det er 280.000. Og ja, vi vil nok på en sånn oppgave kunne konkludere med at finne ut hvor mye er permanente forskjell om det er en bom i fjor. For den er rimelig prøve å komme til forskjell og bom i fjor og så finne at kunne før jeg går videre på tegningen, har jeg egentlig allerede fått vet hva skatt koster og så vis deg ja, du har altså, selskapet har en million da, før skatt skatt på 280.000 hadde en stor 675.000 som er skattefritt hvis det er for et utbytte i et norsk eller et selskap innenfor EU. Så det er en forskjell. Og så får vi også opplyst her at de hadde en bom i fjor. Det var satt av 10.000 for mye for i fjor. Skattesettet i fjor ble litt mindre enn de trodde. Eller skatten. Og det blir ikke 280, men blir 180.000. Men du vet grunnen, og den grunnen ligger de to elementene her. Det blir stort. Det og det senere og så mange gjør feil i at resultat for skatt og overgang til årsresultat er det den regnskapsmessige skattekostnaden RM bak der for regnskapsmessig regnskapsmessige skattekostnaden mange noen bruker betalt for seg men den regnskapsmessige skattekostnaden for å finne årsresultatet. Sammenheng nummer 1. Sammenheng nummer 2. Det er maksimum resultat av betalbar skatt. Og kanskje vanskelig å bruke skattemessige resultater. Og det er like rett det altså. Men jeg tror at skatteloven bruker begrep eller grunnlag betalbar skatt. Men det som er viktig her den brua, den åpningen mellom dem, nemlig resultat for skatt. Endring i middel. Som danner overgangen til grunnlag for betalbar skatt. Og det er fortegnet i selve kolonna. Og da til det er litt problematisk da, og liksom for mindre forskjeller. Det er enkleste måten å få det korrekt på, selvsagt å skjønne. Men så har jeg tatt en regel for hvordan du kan til enhver tid beregne det. Det er nemlig at du tar til de forskjellene utgående, inngående, minus mindre forskjellene utgående balanse. Så hadde
hadde en middel forskjell knyttet til, vi tenker oss da, at det var knyttet til, til driftsmiddel på 100, og til både driftsmiddelvarelager på 175. Ja, vi kan tenke oss for eksempel at det kan godt tenke oss en maskine her 20% saldoavskrivning, den var kjøpt nyttårsaften. Altså i fjor da. Den maskinen i fjor, vi avskrev med ingenting for å kjøpe nyttårsaften. Vi tar ingen rettsmessig avskrivning, kjøpt for 500.000. Men så tar vi poenget med å kjøpe i januar, så kjøpte vi i desember. 20%. Men du ser den betalbare skatten på. Hvis vi starter først i første avskrivning, skatta. Rettsmessig, for det er vanskelig å skrive med andre annet. Altså, skrive med 100. Og sparte den skatten som tar det. Et år siden. Kina. Ikke å skrive med 100 000 rettsmessig. Nei. Men det skrevet 200 000. Mens på vannmessig nedskriving som skattemessig, og i netto blir det 175. Så det så leder vi med 100 så har vi økt forskjell med når den endringen løper som gjør at vi har en skattemessig kostnadsføring i år på 75 som da er med å redusere grunnlag for betalbar skatt. Dette har jeg snakket med Oddmund før også, og jeg vet at han også bruker den, husk den lille regelen her nede. Vi kommer tilbake en god del. En sammenheng som faktisk var i å splitte skattekostnaden og skatteregnskapet i tre elementer skatt og bom i fjord. Det er krav om. Det vi skal se mye på. Men da tenkte vi skulle fortsette i neste time på dette med USA skattefordel. Balanseføring er ikke. Og det, når det viser snakk om spørsmål knyttet til USA skattefordel, det er, da begynner vi å bevege oss på en måte på det moment. Altså, det er litt vanskelig spørsmål knyttet til det, så det er et vanskelig område. Det viktigste de tre vi har tatt til nå, men vi er også gjennom dette med USA skattefordel. Okay.